Og så skal dere altså få møte Martha Breen, som skribent og journalist, og som har lykkes med å skrive om både feministisk historie og kvinnefrigjøring på en måte som fenger begeistrede lesere over hele verden. Det fortjener en applaus. Her Martha! Martha Breen, hyggelig å ha deg her. Ja, du har altså da skrevet over en årrekke en rekke bøker som handler om frigjøringshistorie og likestilling og kvinnekamp. Og en av dem, som heter Kvinner i kamp, den nå solgt til hele 27 land. Ja. Ja. Og så jo da Martha, som deg Aurora, masse ute og reiser i verden og holder foredrag, møter folk og forteller. Hva ved norsk likestilling og norske forhold det som forundrer folk mest når du ute og reiser? Det ganske mye, egentlig. Altså, jeg ble overrasket over det når jeg har reist for eksempel i land som Brasil og Russland og Serbia, Ungarn, Polen, mange land hvor ting står ganske mye dårligere til enn her. Og etter hvert foredrag, altså jeg holder foredrag i Norge, så det liksom 2 spørsmål. Der det minst 1 time med spørsmål i disse landene. Fordi de lurer på så mye. For eksempel så nevner jo jeg da litt i forbifarta, begynte jeg jo bare å nevne pappaperm, for jeg tenkte at det vet de jo kanskje hva Men nei, For det et fremmedord? Det et fremmedord. Og i Russland for eksempel, etter at vi hadde forklart da hva det gikk ut på, så var det trist, altså, ganske mange som spør, men hvordan klarer dere å få menn til å ville være sammen med barna sine? Og da begynner man å skjønne, ok, vi må ta 2 skritt tilbake hele tiden. Vi lever på ganske ulike planeter. Jeg vant til at der hvor jeg kommer fra, at fedre har like mye lyst til å være sammen med ungene sine som mødre. Men det på en måte, dette handler jo om kjønnsroller, og i mange av de landene jeg nevnte nå, så det mye mer macho-preget mannsrolle. Dere har kanskje sett de bildene av Putin på hesteryggen, i sånn bar overkropp, og sitter der og skryter av at han drepte en tiger med bare nevene. Og det liksom slår an der, da. Som sånn, de synes det kult. Mens det vel ikke en måte å dra så mye stemmer på i Norge, kanskje? Nei, det ikke det. Nei. Altså, det å fortelle om likestilling og snakke om feminisme og frihetshistorie, det jo ikke så kontroversielt i Norge, men altså, hvor langt skal man reise før dette blir temaer som litt sånn vanskelige, pikante? Det liksom bare over kjølen, det altså. Det står til og med litt dårligere til i Danmark. Feminisme ikke så populært der som i Norge og Sverige. Men nedover i Europa, veldig mange land, så mener de jo på, de tror liksom at de har likestilling. Men så når vi begynner å spørre om tilstanden, så det jo ikke likestilling i våre øyne, da. Så det nå en ting, men det jo også det at det går rett og slett bakover i disse landene, eller i mange land. Det reaksjonære krefter som aggressive mot feminister, mot likestillingskampen, mot homofiles rettigheter, ikke minst. Så nå driver man og fjerner abortrettigheter, nå har en tredjedel av Polen erklært seg som homofri zone. Og de syns de jo veldig redde i for eksempel Polen og Ungarn for noe de kaller for kjønnsideologi, eller LHBT-ideologi, altså homoretter i det hele tatt. Og har fjernet kjønnsstudiene, nå forbudt på universitetet i Ungarn. Og når det skal være feminisme, så må de pakke det inn veldig i sukker og fløyel, liksom. Altså ordet feminist farlig, liksom? Ja, når jeg har vært for eksempel så holdt jeg foredrag i Serbia for noen år siden, og det var basert på en bok jeg hadde som het Født feminist, og det het foredraget også. Men når jeg kom dit, så hadde de reklamert for en feminin aften med Martha Breen. Og det var sånn, og også på et foredrag i Russland så tenkte jeg, her det baby shower, eller hva det vi kommer til? Det lagt sånn små rosa glasur, pepperkaker på setene, og det blir veldig sånn pakka inn, og 8. mars,
Det ser jo vi på som en sånn politisk kampdag i Norge, men i mange land så de blir behandlet som en sånn blanding av valentine og morsdag. Og de får sånne små søte rosa kort, eller så får du kanskje en hjerteformet sjokoladeboks av mannen din, da. Og blomsterbukett, fordi liksom sånn takk for den fine innsatsen på kjøkkenet i året som gikk. Jeg tenker det, Aurora, at du også reiser jo ut med et budskap. Låtene dine, de har over tid blitt, de har blitt mer høylytte, mer kampklare, sånn i tonen. Kjenner du på det, at du lager musikk som du ønsker skal skape en forandring, løfte de som hører på dem? Oi, ja. Og jeg vet at jeg har ikke så mye makt her i verden, men jeg har i hvert fall en stemme. Og jeg har tenkt å bruke den så mye jeg kan. Og det var jo det som du sa, man ser mye når man reiser. Først da ser man hvordan ting faktisk er. Og hvordan vi er også, vi ser oss selv bedre. Ja, veldig. Så jeg har merket det, spesielt Brasil. Jeg er veldig forkjemper av likeverd for altså alt som lever, alt mulig. Kvinner, menn, homofile, altså uansett hva det er. Men det er en så åpenbar ting for noen av oss at det er så trist. Det er virkelig trist. Og det er mye mørke, og du merker veldig. Så jeg merket etter min første verdensturné, da begynte jeg å skrive annerledes. Og det var da jeg begynte å skrive mer for å feire ulike mennesker enn bare den ene typen som er lov. Og legge mer fokus på det, fordi jeg merker at det er viktig. Og man mister kanskje litt fans, for ikke alle liker at man sier det man mener, men det er viktig. Og jeg liker det veldig godt. Jeg lurer på en ting, Aurora. Har du måttet kjempe for deg selv? Har du måttet stå litt i kamp for å få lov til å være den du vil være i musikkbransjen, i den industrien du er del av? Ja, jeg har jo det. Jeg vet ikke om det er bare på grunn av altså med at jeg er kvinne, men også sånn i kulturen, det å være litt annerledes. Man får jo mye rart når man ikke er helt... Jeg er jo ganske åpen om følelser. Jeg var veldig skjør og åpen når jeg begynte å bli artist. Så man får ganske mye tilbakemeldinger når man er annerledes. Så har jeg selv måttet ta en del, prate med meg selv, og vite at nå må jeg ta et bevisst valg. Når jeg går inn i det rommet, på det møtet med... Jeg har jo, siden jeg var 16, møtt så mange, og teamet mitt er jo blitt ganske stort nå, og hver gang du går inn, så er det folk som skal mene ting, folk som vil endre deg, folk som vil seksualisere deg, fordi at det selger, folk som også er veldig gode, heldigvis, det er masse gode folk, og jeg har funnet de, men jeg har måttet være veldig bevisst og holde veldig fast på det å ta et rom når man går inn, og være sterk, og si kanskje ting 2 ganger, og kjempe for å på en måte bli respektert, men det er også fordi jeg var ung, tror jeg, og litt... En ting jeg lurer på, Martha. Når du er ute og reiser, og møter da folk som er skeptiske og lurer på hva i all verden er det denne likestillingen skal være godt for, og denne kvinnefrigjøringen, hva er det hardeste argumentet du kan slå i bord med? Hva er det liksom tøffeste innslaget du da gjør? Altså, det er jo rett og slett dette her med at likestilling faktisk er best for alle. Det er dokumentert igjen og igjen i forskningen at land med høy grad av likestilling, høy grad av sosial likhet i befolkningen skårer liksom jevnt over høyre på levealder, trivsel, helse, økonomi. Så land som tviholder på tradisjonelle kjønnsroller, de taper på alle fronter. Så det må jo være det beste argumentet. Det er nydelig å få i bord med.
Aurora, du har selvsagt med deg en låt til oss som du skal få lov å fremføre, men det sparer vi til slutt. Så langt så vil jeg si takk for praten. Og Martha, stas å ha deg her, og siden det er 8. mars på søndag, så sier jeg gratulerer med dagen på forhånd til begge to. Takk, det samme. Takk skal dere ha.